Velkommen til emne innføring i IKT ved Høgskolen i Østfold, Norges mest populære MOOC i forhold til studenter som gjennomfører. Ønsker du å øke din digitale kompetanse, men føler du har en altfor travel hverdag? Da kan dette studiet være noe for deg. Innføring i informasjons- og kommunikasjonsteknologi er et nettbasert emne i regi av Høgskolen i Østfold, og koster ingenting utover semesteravgift. Emnet gir en god innføring i grunnleggende IKT-ferdigheter, og gir uttelling for 15 studiepoeng. Dette er den museen i Norge hvor flest studenter gjennomfører med eksamen. Emnet er tilrettelagt for deg som har en pedagogisk utdanning rettet mot skole- og barnehagesektoren, eller har startet på en slik utdanning. Emnet er bygget opp av 10 moduler, digitale notater, kontorprogramvare og samskriving, presentasjon, bildebehandling, video og animasjon, digital vurderingsarbeid, interaktive tavler, webpublisering, studentresponssystemer og digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker, samt opphavsrett. Ønsker du uttelling i form av studiepoeng, må du levere oppgaver til hver modul. Innleveringene utgjør eksamensmappen. Undervisningsmåten er selvstudium med tekst og korte instruksjonsvideoer, der du har mulighet til å ta pause og spole tilbake, eller hoppe over ting du kan fra før. Det tilbys frivillig veiledning i diskusjonsforum og videomøter,